tar vi en liten innledningssang, folkens. Vi får opp litt hype her. Vi vet at vi har en glad fyr som liker å rocke til Queen ved siden av oss her. Så da tenker jeg det passer å begynne med litt musikk. Hjertelig velkommen, folkens, til en ny runde med prat med Klebo. Hei, Joakim. Hei. Hvordan står det til? Jo da, det går bra nå. Nå det kamp igjen i morgen, og vi har fått lagt bak oss den kampen på Jessheim, så nå oppe og går igjen. Kjente litt på den, og den satt godt i. Ja, men det deilig, det deilig å høre, hvis jeg skal være helt ærlig, for at jeg har oppriktig talt hatt sorg. Det nesten som noe har dødd for meg de siste par ukene. Du kan spørre kona mi, jeg har nesten ikke vært å være i hus med, for at jeg så i huga patriot at selv etter 40 år, så jeg tåler ikke at Fredrik skal tape her. Det gjør så vondt. Og jeg tror vi egentlig aldri er forebort. Hvordan er stemningen i gruppa og sånn? Altså, jeg føler jo det at sånn som det tapet mot Ullkisa, der var det så mye rart som skjedde. Jeg føler at det var en dommer som gjorde veldig mye tett de første 30 minuttene, som egentlig satte veldig rare premisser for kampen. Hva tenker du? Det var en veldig unormal kamp egentlig, med masse altså, rødt kort og straffespark og alt her. Det skjer i en fotballkamp, men alt inntraff liksom på så merkelig tidspunkt mot hverandre. Så vi hadde jo, men det er jo en kamp som vi hadde på gaffelen hele veien, så vi skulle ha klart å komme oss i land med i hvert fall ett poeng, om ikke alle tre poengene. Så det ble en ganske unormal fotballkamp, men samtidig så er det som vi sier, at vi må leve med alle fasene i kampene og utfall og så videre. Så jeg er veldig skuffet at vi ikke klarte liksom å komme ordentlig tilbake igjen, og selv om vi klarte 2-2 og at vi ikke fikk seieren i havnen eller poengene. Men som sagt, jeg tror vi bare legger den her bak oss, for vi er ikke noe... Gruppa er fin, de er profesjonelle, de er klare for neste oppgave, og har begynt å rette fokus mot Grorud, og det er der vi skal være med. Men så er det litt sånn også, Joakim, altså i veldig lang tid nå så har dere kjørt på slutten ofte, men at det har vært uavgjort, og så har dere kjørt på for å ta seieren, ikke sant? Og så har dere ofte gått stang inn, altså noen ganger så går det også stang ut. Ja da, det er en del av gamet vårt, og en del av mindsetet vårt, at vi ønsker liksom å angripe matchen til enhver tid, og selvfølgelig da er det enkelte faser av en kamp man skal roe litt ned og trygge en ledelse, men i dette tilfellet her så hadde vi jobbet inn en utligning, og det er klart at med en mann med det, og det trøkket vi hadde, så gikk vi for seien der, og det hadde vi gjort, det kommer til å gjøre neste gang også, 10 av 10 ganger, så det er ikke noe å lure på. Ja, men vet du hva? Det er veldig deilig å høre, for at hvis jeg skal velge mellom å ha et trenerteam som legger seg bakpå og satser seg på 1-0, eller å ha et trenerteam som satser seg på å score mange mål og vinne og spille underholdende fotball, så vil jeg heller tape 10 kamper 3-2 enn å vinne 1-0 10 ganger, skal jeg være helt ærlig. Det høres kanskje rart ut, men det er sånn jeg er i hvert fall. Jeg synes, altså, dere driver underholdningsbransjen, så det skal være morsomt å se på. Altså det er sånn at det vi også hadde fokus på denne uka, at nå har vi spilt 7 serierunder, og vi ligger på andre plass og skåret mest mål i ligaen. Mm. Har noen fortalt oss her før, når vi rykket opp i fjor, at vi kom til å stå der etter 7 serierunder, så har vi sagt at ja, gjerne det, tusen hjertelig takk, det tar vi. Ja, takk begge. Uka, så, ja. Ja, takk så, begge det. Ja, og det tror jeg, det er veldig stolt av, og det er derfor vi... Litt som inne på at måten vi har angrepet enhver situasjon har gjort at vi har kommet i den posisjonen vi er nå, og vi ønsker å være med og prege denne OBOS-ligaen i år, og vi har satt et godt grep på det. Mm. Og så er vi ydmykt nok til å vite at det kan komme sånne kamper som både mot HamKam og mot Ullkisa, uten at vi blir mer rystet av det enn at det er veldig smertefullt der og da, og så retter vi fokus videre. Det her er jo en fankanal, så jeg er litt annerledes enn de folkene du snakker med til vanlige som jobber i aviser og sånne ting. Jeg tenker litt annerledes, spør litt annerledes. Altså, jeg føler jo personlig igjen at dere var et bedre lag enn HamKam, skal jeg være ærlig. Jeg føler at dere var et bedre lag enn Ålesund.
føler egentlig at det litt sånn, kanskje egentlig litt personlig, litt sånn personlig, litt ukonsentrasjon, da, som gjør at et par av målene kommer der sånn. Med at man ikke kanskje passer opp mannen sin så godt som man burde, for at det er så mye som skjer på en gang. I utgangspunktet så ser jeg på som at dere har vært hittils det beste laget av dem, alle lagene dere har møtt. Da. Men så fotballballen er rundt, så ting skjer. Men altså, jeg har fått noen spørsmål fra noen av seriene mine, og sånn som et spørsmål som noen har spurt, da, har dere, er det vært noe angre på at ikke dere hentet inn en ekstra spiss, for eksempel? For det var noe veldig, som det var en del snakk om på kanalen her før sesongen, at man følte at det å ha en ekstra spiss i bakhånd kunne vært en god ting. Noen tanker om det? Ja da, det har ikke vært aktuelt, og det er ikke aktuelt nå heller, fordi at vi har en frontrekke som egentlig består av 7 spillere, og nå er Henrik ute. Nikolai og Henrik er de 2 spissene vi har. Vi har en Sadir som kommer opp fra ungdomsavdelingen vår, som er den neste mann som skal inn i spissrekka der. Og vi har også en Venneberg fra juniorlaget som er en potensiell spiss, og det å hente inn en spiss nå, det er ikke et tema i det hele tatt. Nei, og det er det som er sagt, og det var det i fjor, at det er en lagdel som vi har best besatt i med størst konkurranse, selv om midtbanen nå også begynner å få veldig god konkurranse, så er det på spissplass, eller på, vi har jo 3 spisser, sånn sett, så, men jeg skjønner jo, du sikter det midtspissen, men der har vi god dekning, og altså bak Nikolai og Henrik, så Og så et annet spørsmål som jeg har fått, det er jo litt sånn i forhold til, altså en bekkfirer er ikke ofte en fordel der, og altså at man setter en bekkrekke og at den spiller sammen mest mulig i forhold til å fungere sammen. Det har vært en del bytter inn og ut av bekker. Har det hatt noe å si, tenker du, for kampene? Det har selvfølgelig litt påvirkning, men når du tar isolert bekkene, høyre og venstre bekken, så har vi god konkurranse på de 2 også. Så er det et par bytter der som har tvunget seg frem på grunn av at kampprogrammet er for tett, og det har vært litt småskader som har gjort at du må ta hensyn til det. Så det har vært naturlig at de har måttet blitt byttet. Men samtidig så har vi 2 midtstopper som er ganske rutinert, som står der hele tiden, som binder egentlig det her sammen. Det er klart at ser du på Italia og de lagene her så i EM og de beste lagene i Europa og så videre, og, ja, eller kjennetegner et maskineri, så er det ofte de står med sånne 11. Nå er vi ganske trygge på at de spillere vi står med nå er såpass både komplementære og gode til å altså holde et ganske jevnt nivå. Så vi er ikke redde for det. Men det som er, om det er det ene eller det andre, så er liksom det at alle er forskjellige typer spillere. Så du har ulike spisskompetanser og ferdigheter som gjør at man får litt annen rytme i spillet sitt, men det er ikke noe som vi er veldig bekymret over. Det er bare noe vi vet vi håndterer, og vi rullerer jo og bytter på de spillene i treningen, men man spiller med ulike konstellasjoner, så det er ikke noe stort issue. For det er jo sånn, det er som du sier, altså, det er en grunn til at de spillerne dere har er i stallen, og alle spillerne som er i A-lagstallen skal jo kunne spille, uansett hvem av dem som er på banen, for at ellers hadde de ikke vært i A-stallen. Nei, ikke. Jeg håper at dere har fått ristet av dere, at dere er skikkelig sultne på kamp i morgen. Jeg er 100% sikker på at dere kommer til å snu det i morgen og ta en seier. Og så vet vi, som det har vært i mange år, det er kokosligaen, det er litt sånn alle slår alle. Et lag, sånn som Ullskis er et sånt lag som plutselig slår de 2 som ligger på topp, og så taper de for de 2 som ligger sist. Det er litt sånn det er i den ligaen, så for at det er så mye forskjellige spillestiler og ofte mye fysikk, og så det er ikke bare man, altså, det tar, man må finne ut av litt ting i den ligaen, det er litt annerledes. Ja da, og vårt mål er bare å sørge for at vi er stabil nok
og jevn nok, og som vi sier at det skal være morsomt å spille for Fredrikstad, det skal være morsomt å se på. Mm. Og vi spiller ganske tett i jevne kamper, og da lever kampene helt ut, og det er en del av vår DNA, at grunnen til at kampene blir litt som de blir, og så får vi håpe at vi klarer å rive til oss mest mulig initiativ i kampen, så vi får gjort sånn som vi gjorde mot Jerv, at vi får en ledelse som vi klarer å øke til slutt. Samtidig så tenker jeg som to avsluttende, jeg tar to spørsmål i ett, ja, så vi får avsluttet. Samtidig så må vi ikke glemme det at for det første vi et nyopprykket lag, men samtidig så utifra, altså jeg har sett alle kampene 8 ganger, den ene kampen har jeg sett 9 ganger, og utifra det jeg har sett, så det faktisk sånn at et lag som Ålesund og et lag som Hamkam, som har veldig rutinerte trenere her, har faktisk spilt veldig kynisk og vist faktisk en form for frykt i forhold til hvordan Fredrikstad spiller. Så mens dere gikk ut på banen og spilte deres spill, så har de faktisk spilt annerledes enn det de har gjort en del andre kamper. Nettopp på grunn av at de visste at de skulle møte dere, så det viser jo faktisk det at selv om dere er nyopprykka, så har dere faktisk dere har respekt. Ja, jeg tror også det som jeg sa det litt tidligere, at vi ønsker å være med og prege Obos-ligaen, og det har vi allerede klart å gjort, og som sier at det en del lag som tar litt hensyn til oss, vi spiller, og da har vi kommet et steg videre. Ja, alle har blitt bedre, det ikke tvil om, det har jeg sett, alle har løftet seg. Jeg ønsker dere masse lykke til, Mara Joachim. Og så synes jeg med det jeg ser bak der, det jo strålende grillvær, så jeg synes du skal slenge noe godt på grillen i dag, og så slappe helt av. Og så i morgen er action, og så satser vi på seier, og så tar vi en kamp av gangen som gjorde i fjor. Det blir bra. Ja. Da sier vi sånn. Okay. Lykke til, og takk for intervjuet. Okay. Jo, hei. Ha det godt da. Ha det.